Det är jesuiten här typ. Ey bro, hva faen er det for en outfit, man? Man er stil, bare ikke sånn. Ey, hva gjør du det? Jeg kan kjøre, man. Man, vil du ha noen beats? Nei, bro, det går egentlig fint, ass. Man, jeg har en jævlig god beats, liksom. Jeg vet jo, hvis... Jeg håper noen beats. Jeg får det. Nei, bro, det skjer helt for greier. Man, jeg snakket til Lille, så jeg snakket til Joggedress. Nei, man, jeg jetter, man. Fuck det. Ja, man, jeg følte ikke helt det, ass. Men du får ha en god dag videre, man. Hvis det er sånn du skal ha det, man. Spring around.